Stavanger, the most beautiful city in Norge. Stavanger har et mildt sagt varierende vær, med en del solgløtt, en del små, lette regnbyger, varsel om kraftig med regn og kraftig vind. Så du får alt i Stavanger, bortsett fra fin sommer. Det er det ingenting som tyder på i Stavanger. Nei, det er ganske overskyet og grått det meste, selv om videosnutten ikke var så aller verst. Og det er heller ikke varmt. Som dere ser, så begynner varmen i Spania og Sør-Europa å avta. Ha en riktig, riktig god søndag i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hetenskap. Og det er hetenskap. Hetenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut, uten lovverksen det. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.